En klatrepark er rett og slett en sti i skogen i trærne, hvor man har apparater mellom trær, og en løype da, kan gjerne bestå av 7-15 apparater, gjerne med noen zipliner imellom. Så er det litt sånn som et skianlegg. Du har gul, grønn, rød, og svart og blå løype med forskjellig vanskelighetsgrad. Og så er det disse hindrene da, som man skal gjennom, som kan være balanse, bruk av litt fysikk, det kan være litt høyt. Jeg håper at gjestene som er i klatreparken, at de opplever det at de får kvalitetstid sammen. Uavhengig av hva slags aldersspenn det er mellom dem. At foreldre, barn, ungdommer, vennegrupper, kolleger kan gjøre noe gøy sammen som skaper litt gode minner. Også ikke minst få kjenne litt på denne mestringsfølelsen. Kanskje litt den spenningen, litt grann den frykten som gjør at man kommer litt ut av komfortsonen. Da utvikler man seg gjerne litt grann også. For meg personlig så synes jeg det har en utrolig givende jobb. Det går jo først og fremst fordi at vi skaper noe som folk synes er kjekt. Vi har hatt over 1 million besøkende på de årene vi har holdt på. Og når jeg ser da familier som har det gøy sammen, voksne med barn eller ungdommer, hvor de er oppe i trærne, de ler, de smiler, de har glemt tid og sted, så er det en lønn mye mer verdt enn penger. Zipline er gøy. Det er noen meter over vannet her, så det er jo morsomt å seile over der. Kjenne litt på fritt fall-følelsen her, det er kult. For alle som liker det. Og jeg kjente det skikkelig i hjertet. Det er gøy for alle, både for voksne og barn, og det er jo ikke så lett å finne noe i dag som er gøy for alle. Jeg er skikkelig gira. Jeg vil bare fortsette å være her hele dagen.